president, vi bor i et fantastisk langstrakt land der verdiskapingen skjer fra nord til sør, langs kysten og i innlandet. Og det er den verdiskapingen som legger grunnlaget for vår velferd. Det er oljen, det er fisken, det er reiselivet og industrien som sørger for at vi har gode skoler, et helsevesen i verdensklasse og et sikkerhetsnett som fanger oss opp når vi trenger det. Som kommunal- og moderniseringsminister så er jeg opptatt av levende lokalsamfunn og vekst i hele landet. Og jeg er derfor veldig glad for at det går så bra i Distrikts-Norge. Og det er viktig, president, at vi snakker godt om distriktene. For det er ingen som flytter til et sted som blir snakket ned med begreper som nedgang, utflytting og pessimisme. Regjeringen fører en distriktspolitikk som virker. Det bygges ut vei og bane som aldri før. Vi får bedre resultater i skolen gjennom tidlig innsats. Vi satser på forskning og utvikling, og vi gir skattelettelser til norske bedrifter så vi skaper nye arbeidsplasser. Vi ser nå at arbeidsledigheten er rekordlav og næringslivet blomstrer. Norsk Industri presenterte altså i går en rapport som sier at industrien vil få en vekst på 6-8% i år. Det er veldig bra, og når det bygges ut vei og bane som aldri før, ja, så knyttes byer og bygder sammen. Avstander betyr mindre, og vi vet at god infrastruktur er viktige rammebetingelser for vårt næringsliv. President, selv om det går bra nå, så er det ingen selvfølge at det fortsetter. I Granavolden-plattformen legger vi grunnlaget for nettopp den veksten som kreves i distriktene. Den første utfordringen er den viktigste. Å skape et bærekraftig velferdssamfunn krever at vi lykkes med å omstille norsk økonomi til en ny tid. Vi må skape vekst og flere jobber, og vi må bygge infrastruktur i hele landet. Og sist, men ikke minst, vi må fremme det grønne skiftet og sikre at Norge har flere bein å stå på i fremtiden. President, når jeg reiser rundt i landet, så sier nesten alle at det viktigste behovet deres er å få folk med riktig kompetanse. Og president, se for deg en ung, nyutdannet barnevernpedagog. Er det noen som tror at drømmen etter studiene er å jobbe i en kommune som den eneste ansatte i barnevernet, uten kolleger du kan dele erfaringer og bekymringer med, og du kan ikke være syk en eneste dag, for du selv utgjør hele etaten? President, når tre kommuner med to ansatte hver i barnevernet slår seg sammen, så blir det faktisk et miljø på 6 stykker. Det er mye bedre enn 2. Og det blir mer attraktivt å jobbe der, fordi flere kloke hoder kan jobbe sammen. Og det aller viktigste, det betyr bedre tjenester for våre innbyggere. President, i tillegg til å få tak i riktig kompetanse, står Kommune-Norge overfor en annen utfordring de neste 10 årene. Befolkningen blir eldre, samtidig så andelen unge i yrkeslivet vil falle alle andre steder enn i de største byene. I dag er det flere enn 2,5 arbeidstakere bak hver pensjonist i de aller fleste kommunene. Men allerede i 2030 vil rundt halvparten av kommunene ha under 2 arbeidstakere per pensjonist. Da sier det seg selv at det blir økonomisk krevende å finansiere pensjoner og velferd, og det blir mer krevende for små kommuner å klare å gi innbyggerne sine gode tjenester. Mange vil slite med å tiltrekke seg kompetent arbeidskraft. Det kan ikke alene løses gjennom økte kommunerammer. Så president, vi gjennomfører ikke reformer for moro skyld. Vi mener reformer er helt nødvendig for å ruste oss for årene fremover. President, regjeringen mener vi må skape før vi kan dele, og vi skal legge til rette for mer jobbskaping i hele landet. Vi trenger flere personer som skaper både sin egen og andres arbeidsplass, og som bidrar med skatteinntekter. Da må samfunnet legge til rette gjennom gode rammevilkår, og et skattesystem som stimulerer til arbeidsplasser og norsk privat eierskap. Norsk næringsliv består i all hovedsak av små og mellomstore bedrifter, og regjeringen vil derfor sikre rammebetingelser nettopp til disse bedriftene. President, den nye regjeringsplattformen er ambisiøs. Det handler om å legge til rette for trygge og bærekraftige lokalsamfunn i hele landet. Da er det klart for replikkordskifte. Første replikant, Siri Gåsemyr Staalesen. Staalesen. President, i regjeringserklæringen er regjeringen tydelig på at det skal legges til rette for mer privatisering av omsorgstilbudet i kommunene.
Vi vet at ofte er de ansattes lønn og pensjonsvilkår som kommer under press når det skal konkurreres. Og at de som rammes ofte har yrker der lønn og pensjon i utgangspunktet er lav. Mer bruk av konkurranse og privatisering fører til større forskjeller mellom folk. President, i Oslo ser vi at en nyutdannet helsefagarbeider på et kommunalt sykehjem har en minstelønn som tilsvarer 84 000 kroner mer enn en nyutdannet helsefagarbeider på et kommersielt sykehjem. Hvordan forklarer Høyre-regjeringen og Høyre-statsråden årsaken til dette? Det er sånn at det er opp til hver kommune å organisere sine tjenester slik de mener de får de beste tjenestene. Det er ikke noe staten bestemmer. Sånn skal det heller ikke være. Jeg sørger nok over at mange Arbeiderparti-styrte kommuner nå rekommunaliserer sine tjenester. Men det er en del av det kommunale selvstyret. Det er opp til kommunestyret å bestemme. Jeg får valgfrihet. Jeg tror ikke det er sånn at fordi du passerer 60 eller 70 år, så skal du fratas valgfrihet. Jeg tror, og jeg vet fra min tid i kommunen, at konkurranse skjerper. Det skjerper den offentlige tjenesten, og det skjerper den private tjenesten. Så jeg vil legge til rette for at kommunene kan velge, men det er opp til kommunene å avgjøre hvordan de vil innrette sine tjenester. President, AP heier på Oslo, som vil fase ut de kommersielle og satse på fellesskapet og de ideelle. Det betyr valgfrihet for alle, uansett størrelse på lommebok, og er bra for de ansatte. Det betyr bedre kvalitet på omsorgstilbudet til innbyggerne i byen vår. Når vi i tillegg ser at avkastningen på velferdstjenestene våre havner på private hender, gjerne i skatteparadis, bør ingen være overrasket over at viljen til å betale skatt for å finansiere disse tjenestene blir lavere. Hvorfor vil regjeringen ha mer marked og mer privatisering av offentlige tjenester når konsekvensene er at det rammer fellesskapet vårt? Ja, president, det er fullt ut mulig å heie på sine partifeller i Oslo. Jeg gjør ikke det. I Oslo blir eldre fratatt valgfrihet. I Oslo legges gode tilbud ned fordi man er så opptatt av ideologi. I Oslo er man ikke opptatt av å få vite hvilke tjenester som er best, hva som fungerer best. Man ønsker ikke konkurranse. Jeg mener det gir et dårligere tjenestetilbud, og jeg vet selv fra egen erfaring, når vi skulle konkurranseutsette praktisk hjelp igjen med, første vi måtte skjerpe, det var den offentlige tjenesten. Vi ble bedre, folk visste når du kom, om du kom, og sykefraværet gikk ned. Erfaringen med konkurranseutsetting er veldig bra. Det gir valgfrihet, og jeg ønsker å legge til rette for det, hvis kommunene ønsker det. Stålesen. Ja, president, jeg visste jo at for Høyre-regjeringen så er ikke Oslo et utstillingsvindu. Høyre ønsker jo svenske tilstander. Det betyr som i Stockholm privatisering, shopping av omsorgstilbud, markedsføring og et enormt byråkrati. Helseministeren har også uttalt at det ikke spiller noen rolle om norske velferdspenger havner i utlandet. Et nytt storkonsern kontrollerer nå 25% av privat omsorg i Norge. I Sverige har de tatt ut 2 milliarder kroner i profitt fra fellesskapet og betalt usle 22 000 kroner i skatt. Fellesskapets penger havner i skatteparadis i Luxemburg. Mener statsråd Mæland at det er uproblematisk at penger som skulle være brukt til velferd i norske kommuner ender opp i skatteparadis? Statsråd Mæland. President, nei, det synes jeg selvsagt ikke. Det synes jeg ikke om noen som plasserer pengene sine i skatteparadis. Men det er altså et skremselsbilde som skapes av deler av tjenestytende sektor som jeg synes er helt utrolig. Man heier altså på at industrien skal tjene penger, at næringslivet skal tjene penger. Det er helt lov å tjene penger på å bygge et sykehus, men det er ikke lov å tjene penger på å yte tjenester i sykehus. De delene av tjenestytende sektor hvor kvinnene dominerer, hvor du kan få flere kvinnelige ledere, kvinnelige eiere, ja, det snakkes ned. Det er altså en uting å tjene penger på å passe på barna våre, men det er helt greit å tjene penger på å bygge barnehagen til barna våre. Jeg forstår ikke det skillet. Det ideologiske skylappet er helt uenig i. Jeg heier på så mange i dette samfunnet som gjør en kjempejobb, både med å drive barnehager, drive tjeneste og omsorg, og jeg synes en sykepleier like godt kan drive egen virksomhet som en lege. Neste replikant, Heidi Greni. Greni. President, plattformen sier om utflytting til statlige arbeidsplasser, at lokalisering til nye offentlige kompetansearbeidsplasser over hele landet, og at det også skal skje utenfor de store byene. Det siste er nye toner som Senterpartiet er glad for. Vi har i dag fremmet forslag om at halvparten av arbeidsplassene skal legges til små og mellomstore kommuner.
og vi har hatt mange suksesshistorier med det tidligere. Jeg kan nevne Leikanger med Difi, NAV og skatteopplysninger med mer, Brønnøysundregistret og så videre. Digitaliseringen gjør at geografisk arbeidssted nå blir mindre og mindre viktig. Vi har nå i mulighet en betydelig omfordeling til kompetansearbeidsplasser uavhengig til geografi. Vil regjeringen bruke denne muligheten til å sørge for en betydelig utflytting til statlige arbeidsplasser fra Oslo? Og er det vilje til å sørge for en omfordeling som gjør at også små og mellomstore kommuner får en betydelig andel av disse arbeidsplassene, så ikke bare blir omfordeling mellom de største byene? Ja, president, jeg er jo veldig fornøyd med den jobben regjeringen har gjort gjennom de siste 5 årene, hvor vi har flyttet ut nærmere 900 arbeidsplasser, så tallenes tale på å ønske å etablere statlige arbeidsplasser utenfor Oslo må jo være mer enn bevist. Det er jo sånn at 7 av 10 ansatte i staten er ansatt utenfor Oslo. Så der gjør denne regjeringen det den forrige ikke greide. Så sier vi i plattformen at vi skal ha større vi skal gjøre en større jobb på å se sektorer på tvers, for det vi har sett, det er at hver virksomhet, hver sektor tenker fornuftig hver for seg, men samlet for landet blir det uheldig. Så svaret er ja, vi skal ha større, vi skal ha en politikk for å se sektorer på tvers, sånn at vi også ser at plasser utenfor de store byene selvsagt kan tiltrekke seg statlige virksomheter. Neste replikant, Karin Andersen. Andersen. President, SV er veldig opptatt av trygghet i hus og hjem, også for dem som har det vanskelig. Derfor ønsker vi et stort løft i bostøtta, for den har falt som en stein under denne regjeringen. Og vi ønsker et stort bunnfradrag i eiendomsskatten, slik at folk med vanlige boliger og små inntekter ikke rammes av den, og at den vil forvekte usosial i den. Men jeg merker meg at det er regjeringen imot. Og i regjeringsplattformen står det til og med at nå skal bostøtta målrettes. Ja, jeg lurer på også hvor mye hvem det er som da skal få den. For nå er altså snittinntekten for husholdningene 134 000. Og da er jo mitt spørsmål, hvorfor er hjemmet til de med dårlig råd mindre viktig for denne regjeringen enn de som har råd til å kjøpe seg både 1, 2 og 3 hyttepalasser og 1, 2 og 3 hus, som får skattelette for de formuesverdiene de har? Statsråd Mæland. President, jeg er nødvendigvis uenig i premissene for spørsmålet. Det er ikke slik at bostøtten har falt som en stein. Det er slik at bostøtten skal treffe de som trenger det mest. Det gjør den nå, og jeg er veldig fornøyd med at flere barnefamilier enn noen gang får bostøtte. Vi styrker bostøtten i inneværende år med 60 millioner kroner, slik at familier med flere barn får økt bostøtte. Det er viktig for å komme familier med lav inntekt i møte, fordi det å bo er viktig. Vi vet det å ha en trygg bolig er viktig for å være i jobb, for en trygg skole, etc. etc. Så vi er helt enige i at bostøtten er viktig, men vi ønsker oss å rette den inn mot de som trenger det mest, ikke smøre tynt utover til alle, for det er ikke nødvendig. De fleste bor, og de fleste har penger til å bo, og de fleste eier sin egen bolig. Neste replikant, Wilfred Nordlund. Nordlund. President, et av de store diskusjonene i denne salen og som ministeren har vært en del av, har vært hvordan vi skal sikre at innbyggerne får gode og likeverdige tjenester i hele landet. Det er jo et mål som både regjeringen og alle partiene her i salen deler, men man er altså usedvanlig uenig om hvordan man skal oppnå de målene der. Det som er interessant, president, er jo det at i plattformen som regjeringen bygger sitt arbeid på, så står det at man skal sørge for et inntektssystem som gir innbyggerne gode og likeverdige tjenester i hele landet.
Samtidig så opplever vi altså en regjering som legger opp til endring av inntektssystemet, som svekker muligheten til å skrive ut lokale inntekter for kommunepolitikerne. Og vi ser også det en regjering som ser at man skal satse i større grad på at kommuneøkonomien skal dekke nettopp kjerneoppgavene til norske kommuner. Da blir spørsmålet egentlig, hvordan mener statsråden at man skal oppnå det å gi likeverdige tjenester, og ikke straffe kommuner økonomisk, dermed fremtvinge kommunesammenslåinger? President, det er jo slik at resultatet til kommunene de siste årene taler for seg. Kommunene har veldig gode resultater. Det skyldes tre forhold. Det skyldes gode skatteinntekter, det skyldes gode kommuneoppgjør, og det skyldes også politikere som er flinke til å husholdere. Det er bra. Så har vi et inntektssystem som skal være mest mulig nøytralt, men vi har også et system som tar inn over seg at noen kommuner er små, at det er distriktskommuner med særlige ulemper. Og det er lagt inn i inntektssystemet. Så er det ikke sånn, president, at de som har de høyeste skattene, har de beste tjenestene. Da var det jo veldig enkelt. Hvis det var sånn at høyest eiendomsskatt ga best skole, ga best eldreomsorg, så var jo dette veldig enkelt. Sånn er det ikke. Det er heller ikke sånn at de kommunene med høyest skatteinntekter er mest effektive, mest innovative. Så det er altså godt rom, og vi vet også at effektiviteten i kommuneøkonomien er gått ned. Kommunene er blitt mindre effektive enn de var på de største utgiftsområdene, som er helse, skole og eldreomsorg. Det kan kommunene gjøre noe med, og det inviterer vi til. Ja, president, det er interessant å merke seg at statsråden først skryter av at man har fått lokalpolitiker, så det har vært gode husholdere og at man hadde ekstraordinære skatteinntekter. Før man i neste omgang velger å gå til angrep på den muligheten som lokalpolitikerne har til å nemlig skaffe et godt regnskap, nemlig blant annet å bruke eiendomsskatt for å utvikle og videre og gi gode tjenester til sine innbyggere, der regjeringen svekter å gi et inntektssystem som legger til rette for å gi gode tjenester. President, det er jo sånn at trygghet i hverdagen er jo en sentral del av staten Norge. Og jeg merker meg at statsråden nemlig sa det at man skulle trygge lokalsamfunn i hele landet. Men det, president, er jo i strid med det som statsministeren selv sa i regjeringserklæringen i går, nemlig det at det kunne være i sentrum at det skulle være trygt og ferdes for alle. Da blir jo egentlig spørsmålet, hvordan skal man legge opp til et inntektssystem som skal gi trygghet for tjenester i hele kommunen, og ikke bare være en trygghet for at tjenester skal leveres i sentrale deler av kommunen og i hele landet. Statsråd Mæland. Ja, president, det er grunn til å gi honnør til de mange kommunestyrerepresentantene rundt i det ganske land som jobber med kommuneøkonomi, som jobber med budsjett. Og det å husholdere er viktig, og vi vet at mange har satt penger på bok og har buffere. Det står ikke i motstrid til det faktum at Senter for økonomisk forskning sier at effektiviteten er gått ned. Det at man får mindre skatteinntekter gjør at man inviterer til mer effektive kommuner, mer innovative kommuner. Fordi det er, som jeg sier, ikke sånn at de med de høyeste skatteinntektene er de som gir de beste tjenestene. Det finnes det ingen dokumentasjon på. Og så tror jeg ikke statsministeren har sagt at det bare i sentrum av byene man skal være trygg. Tvert imot, det er selvfølgelig et mål at man er trygg i hele landet. Og det legger vi til rett for. Så hvor det begrepet kommer fra, det kjenner jeg ikke til. Siste replikant, Arne Nævra. Nævra. Takk, president. Jeg hadde en interpellasjon til statsråden 27. november i fjor, om hun så den liberaliseringen som hadde skjedd på utbygginger gjennom grep på innsigelsesinstituttet, førte til mer nedbygging av natur og dyrka mark. Jeg fikk ikke noe klart svar, president, men hun lente seg på lokale vedtak i kommunene. Vel, nå viser det seg jo også da at Riksrevisjonen setter spørsmålstegn ved praksis. I en rapport den 15. januar i år så sies det rett ut at det er en risiko for at hensyn til jordvern, naturmangfold, strandzone og annet ikke ivaretas godt nok. Synes statsråden at en sånn advarsel er alvorlig? Og hvis ja, hva vil hun gjøre for å tilfredsstille Riksrevisjonen i denne saken, og kanskje berolige meg og de andre som er opptatt av nedbygging av norsk natur? Statsråd Mæland.
President, jeg mener jeg ga representanten et veldig tydelig svar den 27. november. Jeg sa at flere innsigelser ikke ga mer naturvern. Jeg sa at flere innsigelser ikke ga bedre politikk, og at det er villet politikk at antall innsigelser samordnes, at de er tydelige, at de er konkrete, at fylkesmennene gjør jobben med å være konkret og ivareta nasjonale interesser. Sånn var ikke situasjonen. Det betyr også, president, at jeg er uenig i Riksrevisjons rapport. Dette er villet politikk fra regjeringens side. Det er kommunene som er arealmyndighet. Vi skal gripe inn når nasjonale hensyn tilsier det, ikke når det passer oss og når vi har lyst til å overstyre.